Det jeg liker med noveller er økonomien. Der hvor romaner ofte forklarer deg hvordan ting skal forstås, overlater novellen i større grad tolkning og tankearbeid til leseren. Det betyr at den samme historien kan forstås ulikt av forskjellige folk, og man kan lese novellen om igjen på en annen måte enn en roman.